Det travelt for tiden. Travelt og travelt. Spørs hvordan man ser det. Men de veier jo det samme. Hva veier? De veier det samme. Omtrent på grammet, det blir 85 kroner på alle sammen. Det er vel strengt tatt ikke nødvendig at vi veier resten, er det? Jeg er du som har pakket dem, eller? Nei. Men de inneholder det samme, eller? Nei. Jeg ser helst at du veier alle sammen. Men de veier jo det samme, jo. Ja, vet du det? Hæ? Det vet ikke jeg. Og du kan ikke sende poteter til Russland. At det var? Du kan ikke sende poteter til Russland. Nei. Vi sender så mye rart, vet du. Alle disse japanere og amerikanere om sommeren. Japanere, de sender lusekofter, vet du. Og amerikanerne, dem sender troll. $1,360. Ja, det stemmer det. Det var 85 kroner ganger 16. De veide jo det samme. Det var jo det jeg sa, omtrent på grammet. Mm. Ja, vi har kunnet ha gjort det raskere, vet du. Det hender at vi skraper ut litt ekstra etter kremasjonen. Hva? Det hender at vi skraper ut litt ekstra av ovnen etter kremasjonen.